Rosenborg er jo så heldig at de har husmusikere. Torstein Flakne og Dag Ingebrigtsen, og det er jo mange som har fått sangene i Rosenborg-sangen, Sverre Brandhaug har fått, Ola Byrise har fått. Nå skal du sette deg rolig tilbake, for nå skal du få en sang av guttene. Vær så god. Da du kom hjem i 88, var vi sulten på suksess. Du hadde brent et lag til seriegull på Østlandet et sted. Det var magre år i Trondheim, men noe stort var på gang. Så vi satt oss ned og laget en ny Rosenborg-sang. Det har vært fint å være trønder i årene som har. Streng av minna, skal du vite at vi har fått. Du tok oss med på eventyr til Milano og Aten. Tusen takk, Nils Arne, du nummer en. For norsk løp seg kvinn.